Aldri tidligere har bevegelsene i norsk økonomi vært sterkere, og vi spør finansministeren hvordan regjeringen nå har tenkt å sikre vanlige folks inntekter før lønnsoppgjøret. Altså det som er klart nå, det er jo at budsjettet til Arbeiderpartiet, det er langt mer fleksibelt enn det borgerlige alternativ. Og det betyr jo at folk med midlere og lågere inntekter, de vil komme godt fra oppgjøret, mens de med høy inntekt, det vil komme enda bedre for oppgjøret. Men hva så med dette som skjer nede på børsen? På børsen er det jo slik at finanskomiteens innstilling, den har ikke vært endret siden tidligere i vår. Og det tyder jo på at hvis man der får husbankfinansiering, så vil skipnaden være bedre i året som kommer i forhold til i fjor. Hva med Mongstad? Mongstad? Han kommer ikke før kvart over to. Etter de lange diskusjonene som har vært, hva har dere bestemt når det gjelder de nye selvangivelsene? Arbeiderpartiets budsjett legger opp til at selvangivelsene skal være mye enklere. Det skal være i tre punkt. 1. Hvor mye penger har de tjent? Punkt 2. Hvor mye har de igjen? Og punkt 3. Når kan vi komme og hente det? Har de en krone på den? Hva?